fucking moron cunt! Fucking retarded cunt. Serious cunt? Hva er det du driver med for noe her? Hva faen er det du driver med for noe? Flytt deg på siden da! Du skal på høyre siden av veien! Du står på venstre siden av veien! Hva er det du driver med for noe? Du kjørte med foten min, kjæring! Er du helt tjukk i huet, eller? Du kjørte over foten min! Er du helt tjukk i huet? Er du helt tjukk i huet? Du kjører ikke over folk, gutte! Kjør ut til siden! Kjør ut til siden! AW7174. Bit of an idea of where I'm going, but not really a great idea. So it says straight over. So the f are you doing? And welcome to f Durham.